Yes. Hei alle sammen. Da er vi klar for foredrag nummer to for dagen. Hvis det klippes, så er vi da stadig på NUGs 40-årsjubileum. Nå har vi med oss Kjell Arne Rekoa, som skal lære oss om regex og hvordan vi skal bli eksperter for det. Det trenger jeg litt hjelp til i hvert fall. Så ja, takk. Jo, takk for det. Jeg ble spurt på litt kort varsel egentlig av Knut Yrvin om jeg kunne ta et foredrag, så han hintet litt om jeg kunne si noe om det vi sammen har drevet med det siste. Så jeg tar bare kort innledningsvis om det, fordi jeg har hengt med NUG og aktiviteter gjennom, jeg har bokstavlig talt 10 år bakover i tiden. Og nå de siste par årene så har det jo foregått et fantastisk prosjekt med å sørge for at skoler i Ukraina som blir bombet i filler av en okkupant som vi ikke har sett maken til siden 2. verdenskrig, de får nå ved hjelp fra ildsjeler her i Norge. De får da rett og slett nye PC-er, ferdigtanket med skole-Linux eller Debian Edu, med ukrainsk og gode applikasjoner, pedagogiske applikasjoner. Jeg har vært med på dette her, bidratt også med PC fra egen bedrift. Jeg jobber for øvrig i Sparebank 1 Utvikling, hvor jeg klarte å få igjennom og kunne da si at det er trygt å gjenbruke maskinene, til og med SSD-disk, noe som aldri har skjedd før. Og det var takket være riktig metodikk for sletting av innhold. Så det var for så vidt det Knut foreslo at jeg kunne ha et foredrag om. Da får det heller bli på tomannshånd dere imellom, hvis dere lurer mer om det senere. Men jeg hadde et foredrag i baklomma som jeg har holdt i egen bedrift, og det er da bli guru på regulære uttrykk, regex. Og jeg kan garantere at det blir en mye kjedeligere slideserie enn det vi fikk før meg, så dere får tåle det. Regulære uttrykk, det er jo vanskelige tegn og symboler som hjelper oss til å finne tekst. Og det dere ser der, for de som har brukt det før, en dot og en stjerne er noe vi ofte bruker, og egentlig aldri bør bruke. Allerede der var det kanskje en liten spørsmålstegn over hodet på flere her. Og det er sikkert en del die hard regelsbrukere, og jeg håper alle får noe med seg tilbake, enten man er novise eller ekspert. Alternativet til det uttrykket over, det ser omtrent slik ut. Og mer sier jeg ikke forløpig. Jeg kommer tilbake til det senere. Ja, jeg skal ikke prøve å oversette hva det gjør, og dere skal få slippe å prøve å få det til, men jeg kan love dere at dette her er en killer for maskinen. Dere må aldri gjøre noe slikt noe. Dette her er på en måte indirekte the worst case scenario, basert på det øverste som jeg sa du ikke skal bruke. Og det midte som er grønt er en bedre syntaks. Men, som sagt, etter dette foredraget så regner jeg med at dere vil kjenne til flere regelsymboler og deres betydning. Dere skal være flinkere til å skrive gode regelsuttrykk og lært mer om optimalisering av regelsuttrykk. Og kjenne til verktøy som støtter debugging og kodeskriving. Kilden for alt det jeg snakker om, jeg fikk en egen passion for tema en gang på 90-tallet, da jeg oppdaget boken til Jeffrey Friedel. Hold dere fast, regexuttrykk for det første kan beskrives på et A4-ark. Men han skrev en bok på over 500 sider, som bitvis er ganske underholdende også, til tross for det kjedelige tema, som da heter Mastering Regular Expression. Litt ansvarsfraskrivelse. Jeg vet det finnes folk her som er nøye på dette med språkrøkt.
Foredraget holdes primært på norsk, men det kan bli en del engelske uttrykk. Vi lever litt med det i den bransjen vi er. Historie skulle stått. Ok, Regex historie. Det ble opprinnelig definert av Stephen Cole Clean i 51, så det har vært med oss lenge. Og tidlige applikasjoner som mange i NUG-sammenheng kjenner til er jo Ed, VI og etter hvert Vim. Og for de som ikke visste det fra før, nå skjønner dere hva GREP står for. Global Regular Expression Print. Så GREP er et verktøy som lever med oss fortsatt. Vi bruker det daglig, mange av oss. Så har vi Perl, som var nesten et paradigmeskifte når det gjaldt gode regulære uttrykk. Og til og med lage et API som gjør det mulig å implementere i bokstavlig talt hva som helst av programvare og compilere. TCL er også en god gammel kjenning, og PostgreSQL. Så har vi et begrep som man av og til ser, det er greit å være klar over. PCRE, det står for Perl Regular Expression. Nei, det står jo her Perl Compatible Regular Expression, ja. Som ofte er metoden som er brukt, fordi som jeg kommer inn på etter hvert, er at det er det som er frustrasjonen med regex, er at det er forskjell på syntaks, dessverre, avhengig av hva du bruker. Så hvor kan du bruke det? De fleste programmeringsspråk, søkeverktøy, de fleste editorer. Her, ja, ok, greit. Og jeg har da delt inn i temaer gjennom resten av foredraget her, som vi tar punkt for punkt. Først tenker jeg å si litt om regexmaskiner og dialekter. For hvis du vil virkelig grave i dybden, så er det nemlig noe som heter DFA, Deterministisk Finite Automa. Altså, nå snakker vi om hvordan regex engine er skrevet. Dette kan man lese om i boken jeg nevnte, og sikkert finne andre steder. En DFA regex engine, den er tekstdata-drevet. Den er svært rask, veldig enkel, og mister dermed også litt funksjonalitet. Den tillater ikke backtracking, som er ofte en styrke. Og eksempler på de som bruker dette her er typ Awk og Grep, Sed, Lex. Så har vi NFA, som står for Non-Deterministisk Finite Automa. Den er regex-drevet, rikere syntaks og tillater backtracking. Og den nevnte PCRE og nesten alle regex-maskiner i dag, de er såkalt NFA. Og det er en nemesis rundt det som dere kommer til å se etter hvert. Det henger litt sammen med de første to røde eksemplene og den grønne, så det får bare henge der så lenge. Og her er også da en del andre begreper når det gjelder disse regex-engines. Så bare ha det i bakhodet. Vær klar over at hver gang dere skal begynne å bruke regex i et nytt produkt, programvare eller kode, ikke gi opp fordi det dere er vant til ikke virker. Bare finne ut hva er syntaksen her. Så kom da en utvidelse av PCRE, PCRE 2, som da skal også gi Unicode-støtte, og det er, ja, det får dere bare merke dere, slå opp og les mer på egen hånd. Og uten at jeg skal vise noen mer eksempler her, så er dette bare en liten oversikt over forskjellige dialekter og hva de støtter og ikke støtter. Så takeawayen er kort og godt, vit at det er forskjell. Jeg lovet kjedelige foiler, så jeg tenkte et eller annet måtte jeg pynte med, så dette her er bilder som jeg tok en gang tidlig på 2000-tallet, når jeg tok med meg min lille yngste datter på Langedrag, og vi fikk se mange ville dyr på nært hold. Så jeg har skrevet spørsmål så langt, men jeg tror sikkert det er lurt å vente med spørsmål til slutt, ut fra slik som vi organiserer det her. Så neste tema, match tokens, eller treffsymboler, som jeg prøver å kalle det. Det kan godt være det finnes bedre uttrykk. Det matcher et tegn, type rett og slett bokstaver, A, B, C, eller dotten igjen da, matcher absolutt alt, uansett hva slags tegn vi snakker om, så får du treff med en dot.
Du kan også bruke det som står i midten der, backslash W, som betyr et hvert alfanumerisk tegn, eller man kan skrive alnum, som dere ser der. Og det er ofte en styrke med det, som jeg kommer tilbake til senere også. Tilsvarende, som dere ser her, punctation, som betyr det stikk motsatte av alnum, som et eksempel. Jeg nevner dette som gode konstruksjoner i grønt her. Det er også en del av det jeg kommer til å nevne senere, fordi, ok, jeg kan ta det kort. Det dere ser her, den hatten inni character class, den markerer at vi skal matche absolutt alt, men ikke høyre parentes. Og det er slik vi leter oss fram til noe, for eksempel en venstre parentes, og så vil vi finne alt som er inni den, og da leter vi etter alt som er inni den, men ikke sluttparentesen. Det er en måte å unngå uønsket backtracking, som igjen kan få engine til å gå bananas. Ja, det, vi har tab og newline, og så tror jeg ikke jeg går i detalj på alle disse her, annet enn at dere må merke dere at vi har Unicode-støtte selvfølgelig. Så tenk på det når vi skal behandle moderne tekst, særlig norsk, hvor æ, ø og å ofte ikke er en enkel byte, men multibyte. Det er faktisk en av de, på Langedrag så har de både sosialiserte ulver og ikke-sosialiserte ulver. Det er faktisk en av de ikke-sosialiserte som vi fikk lov å komme inn og sitte rundt et slags leirbål. Og da var det en av ulvene i den flokken som kom og besøkte oss for å få noe godbit. Så de har aldri direkte kontakt med mennesker. Quantifies mengdesymboler. Det er et symbol for å fortelle noe om egenskapen til det vi oppga forut. Så husk at disse forteller noe om antall forekomster til det foregående symbolet. En stjerne er en quantifier, eller mengdesymbol, som matcher fra null til mange. Og pluss bruker vi for å matche én til mange. Og spørsmålstegn fra én eller null, kun én eller null. Og så har vi den mer generiske, som er flere tegn for å skrive et mengdesymbol, og det er å si eksakt n ganger 10, 20, 100, eller fra og med og uendelig, og innenfor en range. Så kommer vi til, så vil jeg ta opp litt grann rundt det som heter anker, eller anchors på engelsk. Det er et symbol som beskriver et sted i datamengden din som ikke opptar noe plass. Det er litt merkelig, fordi det er en streng vi er på jakt etter nå, men du kan si jeg ønsker å definere starten av strengen eller datamengden, og det tar ikke opp plass. Og ja, der ser dere det. Det er en slik hatt. Det er før begynnelsen av dataene, og tilsvarende har vi dollar som betyr slutten. Så har vi et mindre kjent, for de to første er det mange som kjenner til, men backslash B er et punkt som er mellom en alnum og ikke alnum. Altså, sagt med andre ord, hvis du er på jakt etter en streng ABC, men du vil ikke ha med, eller BC. Du vil ikke ha med ABCD, men du vil ha BC og kun BC som står alene, og ikke som en del av en. Så kan du putte inn det foran etter for å si at jeg skal ha eksakt det ordet. Flere ankere. Bare vær klar over at de finnes. Jeg kommer ikke til å gå og si så mye mer om disse konkret. Vi kan la den henge der litt grann. Før jeg da bare krydrer litt mer med
de dugnadene som har vært her på huset med, med å lage skolelinux for ukrainske skoler. Det er min datter som også har vært med på det. Hun er nå voksen og har, som var med på Langedrag. Da. Og hun har vært med på denne dugnaden. Og en ting som jeg glemte å si i sted, som jeg tenkte jeg kunne ta nå midt i foredraget, det er at de ildsjelene som virkelig har jobbet med dette her, jeg kan kun smykke meg med at jeg har vært med på en 2-3 dugnader og bidratt med noen titalls maskiner. Men jeg tenker på Knut Yrvin og Malin, som begge har jobbet med dette prosjektet veldig lenge og hele veien, og stått i mange kamper, ikke bare i Ukraina, men også her i Norge. Og jeg tenker også at vi kanskje skulle gi en applaus til de eksplisitt. Så fyrer vi videre. Er vi halvveis igjennom her? Mulig jeg bruker opp tiden litt fort, men det, det får vi se. Bolske uttrykk, bolske symboler, det er her et eksempel på hvordan du kan definere at du er på jakt etter enten ABC, DFG eller XYZ. Og dere ser at det er en parentes rundt, og det må man ha, og du behøver ikke de to andre symbolene etter åpningsparentes, som er et spørsmålstegn og kolon. De kan dere fjerne, men da koster det denne maskinen litt grann mer prosesseringskraft. Men hvis du har den med, hvis du fjerner disse to symbolene der, så vil det du får match på kunne gjenbrukes med et eget token senere. Typisk er man, hvis man bruker en form for substitute, som er vanlig i mange editorer, så kan du si at noe av det du fikk treff på, ønsker du å putte inn igjen et annet sted. For eksempel bytte om på to ord. Og da, da ønsker du å mellomlagre i en skjult variabel, bokstavlig talt, det du har fått treff på. Så finnes det videre conditions, og hvor du da kan søke videre enten på en yes-pattern eller no-pattern i forhold til om condition fikk ja eller nei. Det er en bulsk svar. Jeg viser noen kjappe eksempler her før jeg viser mer konkret. Et eksempel kan være, denne her blir vanskelig, men vi har allerede lært at den hatten, det betyr starten av, av dataene, en streng. Så søker vi innenfor en parentes etter start, og så sier vi at dette her skal vi se på senere med det. Nei, unnskyld, spørsmålstegnet. Spørsmålstegnet sier at dette skal skje fra 0 til en gang, og så ser vi etter siffer. Men så er det vi spør i neste parentes, som har en spørsmålstegn, som betyr at her har vi en... vi spør, fikk vi treff eller ikke treff på foregående? Hvis vi fikk treff, så skal vi også finne end. Hvis vi ikke fikk treff, så skal vi finne slutten av ordet, og ordet var et sett med, siffer. Altså, sagt med andre ord, dette vil treffe både 42 og start 42 end, men det vil ikke treffe start 42. Så her har vi et praktisk eksempel på bruk av en bulsk eller logisk funksjon innebygd i selve regex-uttrykket. Uff, det er slitsomt. Vi får ta en påfugl her. Så kommer vi inn på da, greedy og non-greedy, eller grådighetssymboler, som vi kanskje kan oversette det på norsk. Det er dette her med
at en NFA, som vi oftest har med å gjøre, kanskje det gjelder DFA også, så vil regelsuttrykket alltid prøve å grabbe så mye den overhovedet kan. Så en typisk felle er, vi har søkt etter åpningsparentes, så spør vi om en diverse ting av tegn, dot stjerne, som jeg sa i starten vi ikke skulle bruke, og så ser vi etter lukkeparentes. Da får dere med andre parentes start og slutt, som var inni den første hvis det er en del av datamengden. Altså, du får ikke fra start til slutt på den første parentesen du ba om. Så hvis du ønsker å få kun treff på det første tilslaget av, av det du vil ha, så slenger du på denne spørsmålstegnet. Så da er neste tema grouping and capture, gruppering og innsamling. Jeg har touchet det så vidt. Altså spørsmålstegn kolon gir bare gruppering. For eksempel, vi skal bare matche IP-adresse. Det er et eksempel der. Så hvis vi skal ha hvis vi ønsker å ta vare på ting, så bruker vi bare parenteser rundt det uttrykket vi søker etter. Da kan dette her bli gjenbrukt, for eksempel i en substitute, for eksempel med syntaksen backslash 1, backslash 2. Perl har også både det pluss en dollarsyntaks foran disse siffrene. Det er til og med mulig å sette navn på det vi skal ta vare på. Her for, eller visualisert med keep. Da tenkte jeg å se litt på look ahead. Look ahead er stavet feil. Ok, look behind. Positiv look ahead, det er vi vil finne something bare hvis there følger etter. Altså, vi ser framover i søkestrengen, og vi er på jakt etter dette something, og kun hvis det ligger det som er markert med there etter. Og her har jeg forsøkt å, eller her har jeg demonstrert det klart og tydelig med en one-liner i Bash, hvor jeg tar ekko på en bitteliten streng, som er Sparebank 1 SMN, og så gjør jeg Perl og en inline og eksekverer det som står innenfor enkle fnutter, og der printer den dollar ampersand, som er det som den fikk match på, og den skriver bank 1, fordi den sa at den forventer å se SMN etter. Dette blir kanskje litt tydeligere i neste eksempel som dere skal få se, og det er positiv look behind. Og da er det, vi vil finne noe bare hvis det andre er foran. Så eksempelet her igjen er som vist. Jeg ønsker å se bank 1, så sant jeg ser spare foran. Men så dette her var begge deler positiv look behind, og så har vi da noe som heter negativ look ahead. Og det er vel først da jeg på en måte kjører to eksempler der jeg trodde det var der jeg var nå, men det var det ikke helt. Altså, vi vil se etter noe bare hvis dette andre ikke følger etter. Og her ser dere den første setningen, den har ikke skrevet ut noe som helst. Fordi jeg ønsker å få treff hvis jeg ikke ser SMN bak. Og det ser vi på linje nummer 2, så har den skrevet ut bank 1. Da har den fått treff på dette her. Så det jeg egentlig søker etter er det som ikke er i parentes, men innenfor disse skrå tegnene. Og så kommer det uttrykket for negativ look ahead innenfor disse parentesene. Så har vi også noe som heter negativ look
Skal vi se, negativ look behind, ja. Look behind, jeg var på negativ look ahead, og nå er vi negativ look behind. Og der har jeg også et enda mer, kanskje til og med nesten praktisk forslag, eller eksempel. Og her ser vi en tekst hvor det står Sparebank 1 SMN ligger i Søndregat i Trondheim. Det er mange som jobber i SNM daglig. Så den første delen av setningen så står det Sparebank SMN. Og så er det kanskje et stort dokument, og det er blitt blandet litt av og til skriven bare SMN, og av og til Sparebank 1 foran, som er det fulle navnet. Så vi vil kanskje rette opp dette her med en global substitute. Da kan du få til det med noe av alle dette her. Og det er faktisk akkurat det jeg har gjort med en one-liner til Perl. Så da tar den kun der hvor den finner SMN, og med en negativ look behind, så ser den hvis den ikke finner Sparebank 1 foran, ja, da skal den bytte ut SMN med da, Sparebank 1 foran. Ok, vi nærmer oss slutten. Character class, tegnklasse. Det var en litt sånn eye-opener når jeg leste boka til Jeffrey Friedel, var det der med at han beskrev et character class eller tegnklasse som nærmest et eget språk innenfor språket regulære uttrykk. Og det er det faktisk, fordi det er alt som står innenfor disse firkantklammene. Da kan du definere de tegnene du ønsker å matche. For eksempel x-y, en bindestrek her, det betyr fra til. Så det betyr alle små bokstaver i det, hva skal vi si, engelske alfabetet. Altså, har ikke hatt med å her. Men denne hatten som vi er vant til betyr start av linjen. Den får plutselig en helt annen betydning når vi putter den inn i en character class. Da betyr den plutselig not, altså alt du finner her er jeg ikke ute etter. Jeg er ute etter alle tegn som ikke står listet opp her. Og hvis du for eksempel ønsker faktisk å matche på denne hatten, eller backstash som ofte beskytter, da kan du, eller bindestrek som dere ser, så får du da treff på alt dette her. Så da må du, i dette tilfellet så har jeg backslash-hatten, så får jeg treff på den, og mulig den kunne stå alene uten backslash. Og du får treff på bindestrek fordi den står i slutten. Og som vist i en tidligere slide, så er det disse tegnsymbolene, altså alfanumerisk. Og her, unnskyld, alfa står det her, det er bare bokstaver, det er ikke numerisk. Så alfa betyr bare bokstaver, og man må forvente i nyere regexper at de også håndterer da, Unicode. Og det finnes da mange andre, uten at jeg kommer til å gå inn på de, av disse her begrepene med upper og punctation og print og til og med ikke punctation kan man jo da velge. Kontroll er det noe som heter. Ok, da skal vi snart nærme oss slutten. Og da skal jeg berøre litt av dette her med hvordan du kan sørge for å få en maskin til, eller få regelsuttrykkene dine til å jobbe effektivt for deg og ikke mot deg. Så jeg er tilbake til den vi så på første sliden. Jeg hadde tenkt at jeg kunne kjørt demo, men jeg har screenshot av demoer som dere bare får stole på. Det er bare opp til dere selv å prøve det samme. Og her ser vi et eksempel. Hvis dere kan se med liten tekst helt øverst til venstre, så står det no match. Og den har vært gjennom 36.293 steps før den endelig fant ut at den ikke fikk match. Men det blir verre enn det. For hvis dataene ikke så slik ut, men slik ut, da må den legge seg på ryggen, for da tar det såpass med uendelig av tid at jeg vet ikke hvor lang tid, det er sikkert noen som kan regne på det. Catastrophic backtracking er svaret. Så altså vær veldig obs på dette her med å lage riktige regulære uttrykk. Så når det er sagt, så skal jeg ta for meg det
øke farten. Altså, Perl PCRE tilbyr possessive quantifiers. Det betyr at vi ønsker å la den jobbe seg fremover, så vi ikke får uønsket backtracking. Og da finnes det en del metoder. Det er som tidligere spørsmålstegn. Vi kan slenge på en quantifier for å si at vi skal være non-greedy. Så har vi noe som heter pluss, som betyr at nøy deg med det du fikk. Ikke prøv å gå bakover. Så vet du ut fra hvordan bruken er og dataen er, at du ikke trenger backtracking, så kan dette være med å øke farten. Nyttig å være klar over. Så litt mer om optimalisering. Det dere ser her er da, som nevnt tidligere, at vi kan åre oss igjennom. Vi kan si jeg vil ha treff på enten ABC eller DEF eller XYZ. Men hvis erfaringen er at de aller fleste treff i forhold til dataene som du kjenner vil treffe denne siste XYZ, så var uttrykket feil. Hvordan skal det da se ut? Jo, slik. Fordi en regex engine som går gjennom regex uttrykket når det er NFA, da starter det med det første uttrykket som er delt opp med disse årtegnene. Og det betyr at du ønsker å få terminert så fort som mulig. Da får du terminering der, og ikke at du må backtracke og gjøre et nytt forsøk. Så det er en effektiviseringstiltak. Tilsvarende, som jeg har nevnt før, hvis ikke du ønsker å ta vare på det du søkte på, så slenger du også på spørsmålstegn kolon for å si at jeg trenger ikke å bruke dette senere. Dermed så er det ytterligere optimalisert. Da begynner jeg nærme meg helt slutten. Jeg hadde også en tanke om, men i stedet for å bruke tid på å switche til live demo med et nettsted faktisk, som dere kan merke dere, regex 101, det glemmer dere ikke. Regex er det jeg snakket om, 101.com. Det er et flott sted hvor du kan teste regex-uttrykk og lime inn noen eksempler på data og se hvordan det oppfører seg. Her ser vi også i grønt oppe at vi har fått en match, 27 steps. Vi kan også da se på optimalisering. Vi kan leke med uttrykkene som gir optimalisering og se om hvor mye det gjør. Den har tilbud om å teste på flere regex-dialekter. Dere husker jeg snakket om regex-dialekter. Det er mange av de, og det kan være noe som gjør at enkelte bare hiver det på båten, for dette her funker jo ikke. Jeg lærte det en gang, og nå virker det ikke. Men dere må sørge for å være ajour med den dialekten dere benytter i det verktøyet. Den har innebygget Quick Reference, som forteller om ting jeg har snakket om. Her er det altså online dokumentasjon. Og den beskriver i detalj hvordan den bryter ned regex-symbolene lengst ute til høyre, den første siden jeg hadde. Så her får du faktisk en forklaring på hva den gjør, og kan være med og bidra til debugging. Så det er et kjempeflott verktøy til å debugge den ellers forferdelig kryptiske syntaksen som vi må leve med regex, som er flott fordi den er kompakt, men ikke lett å lese. Det jeg ikke har berørt er at det finnes metoder i noen regex-engines, at du kan legge inn kommentarer, du kan bryte ned de enkelte tokens innenfor forskjellige linjer og legge på lange kommentarlinjer, faktisk. Perl har det. Regex 101 kan også generere fiks ferdig kode. Hvis du har testet ut et regex-uttrykk som du vil implementere i Golang, så bare sier du «jeg vil ha kode for Golang», og puff, så får du det. Hva bør du huske etter dette her? Lag presise uttrykk som jobber fremover. Bruk possessive attribute på mengdesymbolene, pluss. Ønsker du greedy eller non-greedy? Tenk igjennom det. Unngå unødig backtracking, som beskrevet til fulle. Og test uttrykk med gode og mange data på regex101.com er en god måte før man tar det i bruk. Så det var vel det jeg hadde. Takk for meg.
Tusen, tusen takk. Det var ekstremt lærerikt. Her har du en isbjørn fra Hadeland Glassverk. Jeg vil minne om at du hjelper oss med det. Er det noen spørsmål og kommentarer fra salen? Ja, Eddie. Hyggelig. Så det er et spørsmål jeg tenkte om da de snakket om alfa og digit, og alfanumerisk. Jeg synes det noen skrivesystem hvor digit faktisk også alfa. But there are some languages in which numbers are represented by letters. Does the Unicode standard make those letters be both letters, both numbers and letters, or how does it deal with that? How do the regexes deal with the case? I think Hebrew does this. For example, you write numbers using letters that stand for digits. I'm not sure if I catch the question. Can du prøve å oversette? Det noen som tok det med, fikk det med seg og kan si det på norsk? For det kanskje greit også for tilhørerne å få det på norsk. Ja, Knut stepper inn. Kort, jeg tror jeg har forstått det slik at spørsmålet er når tall er representert med bokstaver. Hvordan gjør regex-søkende det? Skjønner han at det er bokstavene er tall? Nei, altså, det er egentlig et veldig sånn basic system, så det er ikke noe, det finnes ikke noe. Ja, ok, når du har sagt kolon digit, kolon, så mener vi digits, bokstavlig talt 0 til 9, ingenting annet. Og det finnes vel, ja, og så kan være, ok, mulig du berørte det der at alle digit i dag, 0 til 9, de er jo i standard ASCII, men de kunne i teorien finnes i form av Unicode. Ja, det er en som nikker her, så jeg tror det var spørsmålet, og det er veldig interessant, så det overlater jeg til. Jeg tør ikke å si ja eller nei, men det er et veldig interessant problem, så det hadde vært morsomt å teste. Fordi standardsøk uten kolon digit vil jo ikke treffe en Unicode 0-9, for det finnes antagelig Unicode med, eller ut av fotet som ikke er ren ASCII. Så ja, det er morsomt å prøve. Så beklager, jeg kan ikke svare, siden jeg ikke vet. Men veldig bra poeng å ta med seg for de som har hørt på dette her, at det er noe man kan gå hjem og prøve gjerne i den nevnte verktøy. Ja, Knut har et spørsmål. Kun et teknisk problem. Bare litt tekniske problemer med mikrofonen her. Kommer snart. Åja, det er en annen mikrofon, tror jeg. Ja, da tror jeg det virker. Ja, det virker, ja. Takk. Når vi snakket sammen på forhånd, så var det litt spennende, for du sa om bruksområder til regex, altså den måten å søke. For det er jo hvorfor skal vi bruke dette her, og hvor kan du bruke det? Og så kom det masse, å nei. Dette kan du gjøre der og der. Og jeg satt der og måpet ting jeg ikke visste. Dette må du fortelle litt om. Ja, veldig bra, Knut. Faktisk må jeg ærlig innrømme, for jeg har flyttet denne presentasjonen fra et proprietært presentasjonsformat. Okay? Det lå på Azure på min jobb, og jeg tok det over på min Linux-maskin, gjorde om til ODT, og så ser jeg at et par av slidene hadde blitt klippt på. Det var blant annet det der med history, det var litt merkelig. Det var dessverre noen ord som ble klippt, og det var faktisk en av slidene hvor jeg skrev, og jeg sa det høyt da, at det støttes i stort sett de aller fleste gode, moderne editorer, fra Vim til whatever, men til og med et moderne verktøy, eller hva skal vi si,
de som sitter på med Office-produktene sine, enten det både Microsoft, altså Excel og skriveverktøyene der, de har regressøk. Så du må bare gå inn i oppsettene du må finne, så er det en liten sånn boks du kan tikke av for å si at det du søker etter skal akseptere regressuttrykk. Så det er støttet, og som sagt, jeg nevnte også dette med compiler, altså alle programmeringsspråk i dag, de har moduler eller innebygd som del av språket sitt, regex. Så det er rett og slett fra die hard programmerere opp til de som sitter med regnearkene kan benytte dette her. Og det er litt viktig å få med seg, ja. Det var litt av tankene. Deler av det forsvant på den ene sliden, så det må jeg beklage. Vi har et spørsmål fra IRC også. Ja. Salve. Han refererer til Windows-PC-er som krasjet over hele verden for et par uker siden. Hvor det firmaet som står bak, CrowdStrike, det peker nå på at det var en feil i regex som var årsaken til det. Hva ville du gitt i råd til firmaer så de kan unngå slike feil i fremtiden? Ja, CrowdStrike, det er vel ikke open source fundert? Nei, det er fundert. Litt sikkerhet. Ja, det er, men ja, finne noen som faktisk forstår seg på det. Jeg må innrømme at jeg skal ikke si navnet på firma for å være snill, men jeg vet at vi har nettverkssystemer hos oss som brukes rundt hvert på alt av systemer, og som vi også da må benytte det samme for å snakke med den serveren fra Linux-klientene på egen jobb. Og hvor de som har skrevet det, de har ikke skjønt fylla av hvordan Unix og Linux virker. Så altså de har ikke de presterer der og overskriver resolve.conf, som eier seg Network Manager, og jeg har skrevet på engelsk en forklaring via da de som er ansvarlige til dette amerikanske firmaet, at det må de slutte med, fordi det finnes et eget signal man kan sende til Network Manager for å gjøre det. Så det er mye feil i den programvaren vi lever med, og det er dessverre alt for mange som blir eksperterklært fordi de har gått et lite kurs i IT, og så lager de disse systemene. Men ja, jeg visste ikke at regex var en del av unnskyldningen bak det der med CrowdStrike, men jeg husker saken. Nei, det er relativt nylig de ga ut en rotårsak-analyse. Så, ja. Et annet spørsmål fra Solbu. Når begynte Sparebankgruppen å bruke Linux og fri programvare, og om du bruker Linux privat? Jeg bruker Linux privat, har ikke hatt en Windows-PC i hus. Jeg kan ikke si noen gang, for jeg hadde jo det den perioden Windows var det du fikk fra arbeidsgiver. Hos oss så driver jeg nå, er ansvarlig for flåtestyringen av, sammen med en annen, vi er veldig få, 2-3. Som flottestyrer alle Linux-klientene som brukes stort sett av utviklere, over 300 av de. Så de fleste utviklere de velger Linux, de kan velge fritt, og jeg tror knapt noen har valgt Windows, det er noen som har valgt Mac. Og i vår bedrift så har vi hatt Linux tilgjengelig i, ja, jeg tror det er snart 10 år, kanskje. Nei, det er ikke sant, fordi på serversiden så har det vel, altså vi har jo tusenvis av server, og de har vel egentlig alltid kjørt Linux. Men det eneste jeg snakker om nå, det er på klientsiden, så har det vært økende med bruk av Linux da.